Jeg vet ikke om jeg synes at kjerkeklokker er så mye bedre enn muslimske bønnerop. Og støy det også. Jeg liker det ikke det hele tatt. Jeg liker ikke skyer og grått vær og kulde heller. Jeg kunne veldig godt sett solen her nå. Det hadde vært kjekt. Jeg vet ikke om den kan komme på sikt. Ja, vi får se på langtidsvarsler om det er noe håp. Ja, riktig god morgen. Det har sluttet å regne her, så det setter man jo pris på. Jeg synes det er mye mas om muslimer for tiden. Er det en ting jeg ikke er interessert i det hele tatt, så er det muslimer. Jeg har ikke lyst til å høre mer om dem, for jeg er ikke interessert i muslimer. Ikke kristne heller. Jeg har ikke lyst til å høre mer om dem heller. Kan vi prøve å snakke om kultur i stedet for? Altså, kultur er så mye viktigere enn overtro, ikke sant? I går så kom jeg med noen nye ord og uttrykk i forbindelse med politikk, som jo betyr lureri og løgn. Og politisk kvarter, det er jo et sted som det er jævlig å være. Men jeg glemte en ting. Helt konge. Helt konge, det er noe som er så dumt at du rett og slett må være innavlet for å klare å gjøre det. Ja. Så er det dette her med muslimer, vi kan ikke komme forbi det der. Altså på nyttårstalen til statsministeren, så roser hun et kvinnfolk for å kjøre rundt som bussjåfør med IS-flagg på hovedet. Altså, hun har tredd et IS-flagg nedover hovedet. Det kjører hun rundt med. Og det sier statsministeren at vi skal akseptere. Vi skal ikke akseptere at folk har IS-flagg på hovedet. Og nå vil jeg ha 10 000 kroner i bot av hudene helten på Bryne, hun hodne. Hun vil gi 10 000 kroner i bot for å påpeke at islam er en jævlig... Det er ikke en religion engang, altså. Islam er en oppfordring til krig, til terror, til drap. Og at hun ikke vil ha sånne folk inn i sin frisørsalong, det kan jeg bare så veldig godt forstå. Det er ikke bare frisørholdene som har forstått det, det er faktisk en muslim som har forstått det også. Se her, dette her opptaget er fra en arabiske TV-kanal, der en muslim som har forstått hva som står i Koranen, hvor dritt det er. Şufleda! Ehl-i Haban'ın kirada!
في الشارع ما يرجعش غير لما محمد مرسي يمشي. كنا بنقول لحد امبارح او من ساعات عليه ان هو انا خايفه عليه ان هو استاذ ايهاب بس عشان خاطر عليه ان هو يضع الانتخابات. هذا الرجل انتهى وجماعته انتهت ومصر مقبرة الارهاب والتطرف. انتهت خلاص اقسم بالله. عشان انت عندك الارهاب يا ايهاب شفناش واد النهر من هداتهم موجود في الشارع يطلع هو يهدد كده هتموت كده هيبقى في واد النهر ما يستاهلش هيبقى في واد الجيش والشرطة والشعب نجيب له ايه اكتر من 33 مليون عشان خاطر اهدى اهدى انا خايف عليك والله هو على الدستور وحرسه اهدى بس اهدى يبقى عمل ايه على الدستور يا حرام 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 ده خلاص خلاص ممكن تهدى عشان خاطري خمس دقايق صمت اهدى اصل انا خايفه عليك مش مستاهله الحكايه مش مستاهله مش مستاهله اهدى طب خلاص طب خلاص والله مرسي ما يستاهل تروح فيه نطلع لفاصل ايه اللي حصل في مصر نطلع لفاصل ايه اللي حصل في مصر نطلع بقول اطلع لفاصل اطلع لفاصل نطلع في الدوافع ble heftig for ham, men han klarte seg han, på et vis. Håper jeg, nei, han er sikkert blitt drept etterpå. Kan ikke si sånn i et arabisk land å overleve, det var ikke ytringsfrihet der. Det er det som er problemet med muslimene. De, i likhet med Arbeiderpartiet, vil frata oss all form for ytringsfrihet. Hva skal vi ta nå, da? Hva er venstresiden? Det var venstresiden. Venstresiden har sviktet oss! På saken. Og det nevnte, er til å forstå. Du nevnte innvandring. Ja. Det er en større debatt antageligvis, spesielt i Norge, og kanskje også i Europa, enn økonomien er. I økonomien har vi et par sånne krisetilfeller, sånn som England og USA for eksempel. Men innvandringsintegreringspolitikken, der er altså venstresiden feilet ganske stygt, mener jeg, i ganske mange saker, og sviktet sine egne prinsipper, rett og slett. Dette gjelder ytringsfrihet, det gjelder møte med religiøs dogme og religiøs autoritet, og det gjelder kvinnekamp. Ja, hvordan har de sviktet? Altså, det er jo helt absurd egentlig, historisk sett, at det er venstresiden som påstår at en religion skal beskyttes mot kritikk. Dette er helt merkelig. Men når det gjelder innvandring? Ja, men altså, det er der den store trusselen mot ytringsfriheten kommer nå. Altså, Charlie Hebdo, det som skjedde i Danmark, diverse, altså, vi har hatt en redaktør som ble skutt her i Norge. Dette er knyttet til innvandring, og det er knyttet til integrering, ikke sant? Og det er knyttet til en ny religion, til en viss grad i hvert fall. Og at venstresiden skal være den siden som skal ha den religionen beskyttet, dette er helt absurd. For det er venstresiden som har gnagget ned tennene til religiøs autoritet i Europa gjennom flere hundre år. Og så kommer det en ny religion, og så skal vi bare skifte side der på en måte. Dette er helt merkelig. Men det har kanskje noe med at vi blir stilt overfor utfordringer nå som liksom, det liberale systemet vårt er dårlig rustet til å takle. Da. Og det har antageligvis noe med at vår egen kultur har jo gjennomgått liberaliseringen på en måte. Så hvis jeg får 30 sekunder til å si... Jeg kan tegne Jesus i hvilken som helst posisjon, ikke sant? Og det er fordi Jesus bodde her i Europa, han, når liberalismen kom, ikke sant? Så han har vokst opp med det. Muhammed bodde ikke her, altså. Han er ikke vant til å bli tegnet. Er det et ideologisk skifte når det gjelder møte med religion? Masse kritikk for det. Når mener du at Arbeiderpartiet var tannløse, da? Ja, vi hadde jo uttalser etter den første karikaturstriden, blant annet, som ikke var der de skulle være i det hele tatt. Der skal jo ledelsen, spesielt på venstresiden, være beinhare og si at dette er ytringsfrihet, dette er religionskritikk, rett og slett. Og en religion som er ganske mektig i Europa nå. Er det 50 millioner muslimer i Europa nå? Men jeg vil til å si alt. Takk skal dere ha. Martin Kolberg fra Arbeiderpartiet og Espen Goffeng, som har skrevet kronikk på NRK.no Ytring. Ja, hva gjør vi da? Når venstresiden har sviktet oss, og så kommer de til å vinne valget til høsten. Det er... Og det er hedenskap. Hedenskap fullt ut. Ja. Takk for hjelpen. Det var det jeg mente å si, Gustav.
Det er hendenskap fullt ut hvis Arbeiderpartiet kommer tilbake til makten. Nå blir det i hvert fall ytringsfrihet igjen. Det er jo ille nok med huderne herrene som vil gi penger til TV 2, til en reklamekanal som støtter TV 2. Men vi får ikke konsesjonen vår tilbake med JTV. Vi sitter her uten konsesjon. Altså, det er faen ingen ytringsfrihet i Norge. Ja. Jeg må si at her tidlig på morgen så husker jeg egentlig ikke helt hva vi skulle ha med i dag, skal man si. En liten kopp kaffe. Jeg kom ikke på det. Det var noe. Vi kan jo høre på Kabatti, mener han jo typisk muslim. Fullfør deres plikt, Allah subhanahu wa ta'ala, og frykt ham. Kun ham. Ikke Tagut, ikke Stoltenberg, ikke Obama, ingen. Kun Allah subhanahu wa ta'ala. Norge har deltatt i okkupasjonen av Afghanistan, aktivt vært engasjert i krigen i mer enn 10 år. Norge vet like godt som resten av verden at de er fordømt, til å tape denne krigen, alhamdulillah. Faktum er at Norge er i krig med islam og muslimer, ikke kun Afghanistan, hvor Norge har alliert seg med krefter av kufr, som amerikansk, britisk, NATO, i å angripe muslimer og muslimske land. Det er påminnelse. Vi krever derfor at Norge umiddelbart vedtar en avgjørelse om å trekke sine styrker ut av Afghanistan før krigen kommer tilbake til Norge på bekostning av at vi blir holdt som gisler av følge av regjeringens utenrikspolitikk. Det norske folk må også vite at sikkerheten deres vil fortsette å være truet så lenge den norske regjering fortsetter med sin aggresjon mot det muslimske folk og deltar i okkupasjon av muslimske land. Hvis sikkerhet er kjært for dere, kjære nordmenn, bør dere samlet ta opprop for at deres regjering trekker norske soldater ut fra Afghanistan. Og jeg understreker, det er ikke en trussel, det er en advarsel til eget beste. Allahu Akbar! Ja, det blir litt mer muslimstoff i dagene frem mot Charlie Hebdo-jubileumet. Jeg bare beklager det. Vet du at jeg har på følelsen at det kommer til å smelle igjen i Europa før vi kommer så langt? Jeg tror aldri vi blir ferige med dritten. Men la dem starte med å forby denne reklamevirksomheten deres. La dem ikke få lov å gå rundt med hijaber eller noen ting sånt. Altså, jeg var i Stavanger for noen måneder siden. Jeg gikk ifra Skjelven inn til sentrum. Jeg synes det var så ubehagelig. Altså, hele veien, hele Pedersgade, overalt så du disse herne hovedplaggene. Vandrende ullteppene, vandrende IS-plakatene, vandrende IS-flaggene. Altså, rett og slett reklame for farenskap over hele jævla Stavanger. Altså, jeg synes det må slutte nå. Og så synes jeg faktisk at det er på tide at RTV får konsesjonen sin tilbake. Og altså, for an altså, det er for et jævla kvinnfolk. Åsta, låsta, si sjel og sitt sinn. På skål, for nå er dette ene brakt. Åsa, Åsa, Åsa. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for et mobilsender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Like så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også å
aldri får gjøre noe. Ja, kan jeg få kjøre forbi Gittbastu og Lærkristian for deg? Ja, det som fremgår denne kringkastingsloven, det bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet, det har mange flyktveier og ligger høyt og flykt. Det har jeg tenkt at vi skal kjøre nå, det har ikke det, så det er sikkert at vi Ja, altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet i Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Sola Lufthavn. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann har sin egen TV-kanal for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagens nyheter. 100 beltevognen. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenteret tror jeg sevner i TV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk skal redde en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten TV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt veldig respons på det. Folk som har sett programmet fra evangeliesenteret TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød, det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan jeg få. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Med hele bandet, med instrumenter, og vi gjorde en 3-kamera-produksjon, så det var 3 kameramann i dette lille lokalet her. Tusen takk for vakre ord fra Narvel, og ønsker de velkommen tilbake med senere anledning. Hjertelig velkommen tilbake. Det er en belastning. At min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Vi kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle.
Vi har purret noen ganger, sist gang for over ett år siden. Jeg har ringt en del ganger. Det kommer aldri noe svar fra statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til TV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superværskamera. Det er for at det totale verdien skal være veldig begrenset hvis noe udemokratisk skulle skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape for en sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere, at det er helt utrolig. Pluss at det produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og er jo flamme rundt en kvitt. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis. Det er suksess i USA. Millioner har sett Flammehunden Kid. Så igjen skal du bare slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan du starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, nei det var TV 2. Det var TV Norge, og der er TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat TV. Så det er klart, TV har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men i forhold til utbytte så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det sant. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så Jeg går ut ifra at hvis de skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen. If you don't have any art, you're pretty much lost.
fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa.